Ja, vi har lest videre i Insektmordene. Nå har de studert liket og bilen, og her er konklusjonen da. Jo, det er Barks. Men det beviser ikke noe som helst om at det har vært insekter som angrep ham. Men vi kan i alle fall se bort fra enhver tanke på at han ble drept av noen i huset. Ja, sa Vincent. Det later ikke til å være stort å etterforske her, hvis du da ikke vil arrestere en alligator eller noe sånt. Konstabelen, som fremdeles sto med hånden på revolverskjeftet, nikket. Gud alene må vite hvor mange slags forskjellige menneskeetere som kan skjule seg i dette villniset. Nå er dere villige til å sette deres renner med på spill og la meg få vite deres mening. Det er derfor vi er her, svarte Dr. Burton. Jeg er villig til å uttale meg på grunnlag av mine kunnskaper. Det vil jeg også, selv om jeg har stelt mest med kjemikalier, sa Dr. Reid. Ambulansefolkene vinket til Vincent Cordoni og gjorde seg klar. Da la de et helt rent hvitt laken over de blodige levningene av Howard Barks. En sort rød flekk trakk straks gjennom det rene materialet som viste omriss av skikkelsen under. Gary trakk fingrene gjennom det tykke, sorte håret, som var akkurat så langt som reglementet tillot. Takk for det, sa han. Jeg kommer neppe noen gang til å få se et verre syn. Ennå. Han så på at de to ambulansefolkene skjøv båren med liket inn i ambulansen. De to motorsykkelkonstablene sukket av lettelse da bakdøren ble lukket, og det grusomt tilrettede liket var skjult for alles øyne. En av ambulansefolkene ropte, «Behøver de oss lenger, betjent?» «Nei, dere kan bare reise, sa Gary. Det er ikke mer å gjøre her for noen av dere. Reis hjem og sov hvis dere da får sove etter å ha sett denne elendigheten.» Gary vendte seg til vitenskapsmennene. «Hvilke konklusjoner har dere kommet frem til?» spurte han. «Kan denne unge damen ha snakket sant? Kan Howard Barks være angrepet av en horde biller og blitt spist levende inntil han så slik ut?» Dr. William Burton stirret inn i detektivens øyne gjennom de nesten gjennomsiktige brilleglassene. «Ut fra det jeg vet om insekter og ut fra hva jeg har sett dem gjøre i mindre skala, vil jeg si at det er godt mulig at insekter er ansvarlige for Howards død. Min interesse for insekter har aldri gått lenger enn å studere deres vaner og samle på dem, sa Dr. Reid, men jeg tviler ikke på muligheten. Kan det ikke ha vært et større dyr, spurte Gary, en alligator for eksempel? Nei, sa Reid, jeg tror ikke det kan ha vært noe i likhet med en alligator. Ingen ben var brukne. Hvis det hadde vært en alligator, ville Howard ha vært revet i stykker av dyrekjevene. Howard så ut som om kjøttet var blitt revet av kroppen, nesten flådd, spist.